Åh, jeg tror jeg er griddig. Triple up. Triple, ja. Right, Tom. Klarer du å ta bomba som det? Ok, jeg er B. Ok, jeg er ikke hvor siste. Ingen idé hvor siste. Jeg må bomba den. Jeg drept to på A. Drepte to. Han er jungel, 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 jungel. Vent litt, vent litt. Jeg får ace hvis jeg dreper han. Ok. Går han, tror han går mot meg? Ja. Jeg tror han holder mot deg. Nice, nice. Jeez, bro, that was...